Mjølføyka på lønnset på hvor fetbrød, men hva fetbrød? Fetbrød en gammel tradisjonell bakst fra Oppdal, som var kanskje mye bruket hele året, men da med litt dårlig sort. Perfekt! Ha noen grunn til dette i Oppdal. Først leder jeg ned mot kuton, da, for den er noen... Sikkert er det som Min, så min, skal jeg innskrive meg. For å si sukker til mjølet da, sånn at du får sånn rullelag. Og så må de sånn logge litt ekstra god til jul da, med mer sukker og ordentlig fet og smær og sånn. Så det de blir helt rund, og så skal du ha på smær og brunost, smær og sukker. Sirup, ja, det sånn frokost, lunsj, mat. Det blir litt tjukt den her, sikkert. Vil ikke, det blir det her litt klart nå. Sånn ser de ut da, når de kommer i boks og blir ferdig pakket. Ferdig stekt.